Dialog, oppussing av hjemmet. Anne, hei Erik. Hvordan går det med oppussingen hjemme? Erik, hei, Anne. Det går bra, men det er mye mer arbeid enn jeg trodde det skulle være. Vi har nettopp malt stuen, og i neste uke skal vi legge nytt gulv på kjøkkenet. Det høres ut som et stort prosjekt. Hva var det som fikk dere til å starte oppussingen? Vi har bodd i denne leiligheten i 5 år nå, og følte at det var på tide med en forandring. Dessuten har vi alltid ønsket oss en lysere stue. Det kan jeg godt forstå. Hvilken farge valgte dere til stuen? Vi valgte en lys grå farge. Det gjør at rommet føles mer åpent og moderne. Det høres flott ut. Og hva med møblene? Kommer dere til å bytte dem ut? Ja, vi har planer om å kjøpe en ny sofa og et nytt spisebord. De gamle møblene passer ikke så godt inn i den nye stilen. Det er alltid hyggelig å kjøpe nye møbler. Kommer dere også til å gjøre noe med belysningen? Selvsagt. Vi skal installere nye taklamper og kanskje en vegglampe ved lesehjørnet. Jeg er sikker på at det kommer til å se flott ut når det er ferdig. Trenger dere noen interiørtips? Det setter vi pris på. Jeg må innrømme at jeg gleder meg til sluttresultatet. Flervalgsspørsmål basert på dialogen. Hva gjorde Erik nettopp i stuen? A. Han har kjøpt nye møbler. B. Han har skiftet ut gulvet. C. Han har malt veggene. D. Han har installert lamper. Hva skal Erik gjøre på kjøkkenet? A. Mal veggene. B. Bytte gulvet. C. Installere nye møbler. D. Kjøpe ny ovn. Hvor lenge har Erik bodd i leiligheten? A. 1 år. B. 3 år. C. 5 år. D. 10 år. Hva slags farge har Erik valgt til stua? A. Mørkblå. B. Hvit. C. Lys grå. D. Grønn. Hva har Erik tenkt å kjøpe etter oppussingen? A. Nye bøker. B. Et nytt kjøleskap. C. En ny sofa og et nytt spisebord. D. En ny TV. Hvorfor bestemte Erik seg for å pusse opp leiligheten? A. De trengte mer plass. B. De ønsket en forandring og en lysere stue. C. De flyttet nylig inn. D. De hadde vannskader. Hva skal Erik gjøre med belysningen i stua? A. Installere en lysekrone. B. Kjøpe nye bolamper. C. Installere nye taklamper og en vegglampe. D. Mal lampeskjermene. Hva passer ikke til den nye stilen i stua ifølge Erik? A. De gamle møblene. B. Tepper. C. Gardinene. D. Bilder på veggene. Hva gleder Erik seg til når oppussingen er ferdig? A. Å flytte inn i en ny leilighet. B. Å se sluttresultatet. C. Å ha en stor fest. D. Å leie ut leiligheten. Hva slags hjelp tilbyr Anne til Erik? A. Å male stua. B. Å hjelpe til med belysningen. C. Å gi tips til interiørdesign. D. Å flytte møblene. Et åpent spørsmål. Hvis du skulle pusse opp et rom i ditt hjem, hvilket rom ville du velge, og hva ville du gjøre? Vokabular. En oppussing, substantiv, prosessen med å renovere eller gjøre forbedringer i hjemmet. Erik har begynt på en stor oppussing hjemme. Åmale, verb. Å påføre farge på en overflate, ofte med pensel eller rulle. De har malt veggene i stua lys grå. En stue, substantiv, rommet i huset hvor familien ofte samles for å slappe av. Stua er nå mye lysere etter oppussingen. Et gulv, substantiv, den nederste delen av et rom, som man går på. De skal bytte gulvet på kjøkkenet neste uke. En sofa, substantiv, et møbel man kan sitte eller ligge på, ofte brukt i stua. Erik planlegger å kjøpe en ny sofa. Et kjøkken, substantiv, rommet hvor man lager mat og ofte spiser. Oppussingen inkluderer også bytte av gulvet på kjøkkenet. En belysning, substantiv, systemet eller metodene for å lyse opp et rom. De skal installere nye taklamper i stua. En taklampe, substantiv, en lampe som henger fra taket og gir lys til rommet. Den nye taklampen gir godt lys til hele rommet. Et spisebord, substantiv, et bord hvor man spiser måltider.
Etter oppussingen skal de kjøpe et nytt spisebord. Å installere, verb, å sette opp eller montere noe, som en enhet eller et system. De skal installere en ny vegglampe ved lesekroken.